Hei fysioterapeut! Vi i Helfo vil gjerne gjøre hverdagen din enklere og har et godt tips til hvordan du kan bruke mer tid på det som er viktig for deg. Når du sender inn ditt refusjonskrav, er det viktig at du har dokumentert behandlingen og at kravet er riktig, også på tidsbruk. Hvis kravet du sender ikke er riktig, får du mer arbeid fra oss i etterkant. Og vi ønsker ikke å være en tidstyv for deg. Vil du slippe mer arbeid? Vil du ha en enklere hverdag som fysioterapeut? Gjør det riktig første gangen, hver gang. Beregner du 5 minutter hver gang til å dokumentere behandlingen, vil det spare deg for ekstra Helfo-papirarbeid. Så, med hilsen fra dine gode venner i Helfo, beregn 5 minutter til å dokumentere hver behandling. Så bruker du mer tid på det som er viktig for deg som fysioterapeut. For mer informasjon, gå inn på helfo.no.